Vi skal over til finalen I 60 kilos klassen, men aller først skal vi stifte litt nærmere bekjentskap med nummer 1 I norsk bryting. Han har vært også I mange år, Stig André Berge. For Stig André Berge bryting den ultimate sporten, mye på grunn av variert trening. For dersom man vil til verdenstoppen, det enormt mye og ulik trening som skal legges til grunn. Du må kjøre egentlig veldig mye. Du må kjøre hurtighet, du må kjøre kondisjon, du må trene spens, du må, ja, altså du må kjøre alt. Men vi har jo veldig mye I den daglige brytetreningen, så har vi også veldig mye akrobatikk, og flere kommer an på koordinasjon. Kroppsbeherskelse og smidighet, og det kjører vi veldig mye. Og det derfor som regel brytere veldig gode til akrobatiske øvelser. Men alle brytere tar salto. Mine egenskaper på brytematta vel at jeg har en vanvittig bra kondisjon I forhold til alle andre I hele verden. Samtidig som jeg veldig sta og gir meg aldri. Jeg har litt mer å jobbe på når det gjelder den tekniske biten, men Det første styrken jeg har kondisjonen til det. Mine kortsiktige mål EM I april, som går fra 12. til 18. april. Så har vi VM I september, som de to hovedmålene denne sesongen der. Men tenk litt lenger, så jo EM og VM hvert år. Og neste år så VM OL-kvalifisering, så da må jeg være blant de åtte på VM for å kvalifisere meg direkte til OL. Og det skal jeg regne med å gå greit. Så var det finale I 60 kilos-klassen. Stig André Berge I rødt møter Arthur Kyrkjian fra Armenia, som her bærer blå drakt. Faktisk hentet til Norge for å sparre mot Berge. Armeneren har gjort det en uke inn mot mesterskapet, og vil også fortsette I etterkant. En tøff motstander for Berge står med 5 armenske gull, Kyrkjian, men heller liten internasjonal erfaring. Ned I parterre. Stig André forsøker å få koblet et grep, men armeneren tett og fin og gjør det vanskelig for nordmannen. Det går seg fint unna der. Berge finner ikke åpningene, og så snur armeneren det hele til sin egen fordel. Og får faktisk poeng for dette. Dermed han I føringen etter den første runden. Dette runde nummer 2. En runde som Berge må vinne for å ha noen muligheter til en tredje og avgjørende finalerunde. Holder høy klasse her, armeneren. Skal heller ikke skimse av Stig André Berge, som deltok I siste OL I Beijing. Tok en 16. Plass der. Kommer fra et Grand Prix-stevne I Frankrike for et par uker siden, der han gikk helt I topp. Har også tidligere EM-sølv fra 2007, samt seier I prøve-OL I 2004, Stig André Berge. Også 16 nasjonale mesterskap og 2 kongepokaler for norsk brytings Golden Boy. Avslutter nede I parterre I den andre runden, Stig André Berge. Det blir meget tett og jevnt når to så gode brytere møtes. Mye hard kjemping, som vi ser Berge her. Jobber meget hardt. Se, han inne med venstrearmen og gjør det vanskelig for sin armenske motstander. Fram, fram, skriker treneren. Må jobbe hardt der, Stig André, og får lønn på strevet. Drar til seg poeng fra den andre runden. Det som gjør at vi går ut I en tredje og avgjørende. Så sjekker de hen, de to sparringspartnerne, før alt skal avgjøres I 60 kilos-klassen. Mye stående kriging I denne kampen. Armeneren ligger foran poengmessig.
nærmer seg de avsluttende 30 sekundene der en av de skal ned I parterre. Da vil armeneren få fordelen av å velge, og så velger han seg selv ned. Gjør det av en enkel grunn, nemlig å forsvare seg til gullet. 30 sekunder for Stig-André Berge nå, må ta poeng for å ta gullmedaljen I Oslo Open. Armeneren ligger meget fint og balansert. Gir Berge lite å jobbe med. Flink med armene der også, armeneren. Ser ut til at han klarer å holde dette unna. Berge kjemper febril. Men klokka tikker mot nordmannens vei, får vel si. Og der blåses det hele av, noe som betyr blå seier og seier til Arthur Kurtjan I finalen I 60 kilos klassen I Oslo Open. Og for en gang skyld, får vel si, ble det nederlag og sølvmedalje på Stig-André Berge på hjemmebane. Det 50-50 match. Vi møter hverandre mye på treningen, så det blir stående bare kriging. Så blir det avgjort I parterre når jeg ikke klarer å score poeng. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke klarer å score poeng I dag. Nei, jeg vet egentlig ikke.